Hei, jeg heter Stian, kommer fra Stillesby Ventilasjonsservice. Det er vi som har levert ventilasjon her. Dette her er kanskje det viktigste å tenke på, da, er jo kjøkkenhetta for vår del. Og det er jo viktig da, lys her. Og det er viktig å bruke den ved matlagingen da. Fettfiltret er veldig enkelt å ta ned. Ser sånn ut. De er jo selvfølgelig forskjellige ettersom tilvalget er. De skal vaskes annenhver uke. Og de går opp vaskemaskinen. Ellers er det jo et sentralt anlegg. Anlegget er plassert i kjeller. Inntak er plassert i nord på veggen, så det er hele tiden skyggesiden for å få best mulig klima inne. Tilluft er hovedfokus da i soverom, stue og avtrekk av kjøkken, bad og bod. Temperaturene er 21 grader året rundt, og på ekstra varme dager så kan temperaturen bli varmere enn 21 grader. Det er ikke kjøleanlegg her, men det er såpass lite luft som kommer inn i leilighetene at det ikke vil påvirke temperaturen i leiligheten i noen stor grad. Her har du da standardversjonen som følger med prosjektet. Har du lys her, så har du spelet her. Denne skal du bruke da når du skal lage mat. Så har du 30 minutter her, og så har du 60 minutter der. Den går jo tilbake av seg selv, og da er det bare å vrin opp en nytt. Det er viktig å bruke dette her da. Får ikke sagt det nok. Her har du da spelet. Den ser sånn ut på standard. Den skal da vaskes annenhver uke, og går i oppvaskmaskinen da nå.